Du, Aksel, hva det som vårt utgangspunkt for prosjektet Realistisk planlegging? Det at veldig mange norske kommuner, ikke minst distriktskommuner, har lenge hatt nedgang i folketallet. Statistisk sentralbyrå og ikke minst telemarksforskning forteller oss at dette vil fortsette med veldig stor sannsynlighet. Det liksom vår observasjon på den ene siden. Og så hvis vi samtidig ser på de kommuneplaner og planstrategier som de samme kommuner følger seg med, så har de flagge ambisjoner om stagnasjon, kanskje også ofte vekst. Altså at de kan snu denne nedgangskurva til å gå oppover, og de følger opp med attraktivitetskampanjer og omdømmekampanjer, og så videre. Så her det gap da, mellom det som sannsynlig, og det de selv drømmer om i planene sine. Men, og da lurer vi på, hva betyr det for kommuner og for befolkningen at det setter sånne urealistiske mål i den kommunale planleggingen? Altså, vil planleggingen, ressursbruken og utviklingen i distriktene bli annerledes med en realistisk samfunnsplanlegging? Vil det eventuelt bety andre måter å jobbe med planlegging på? Det er jo dette vi nå har begynt å fundere litt på i dette forprosjektet vårt, og som vi senere ønsker å arbeide mye mer grundigere og skikkeligere med sammen med kommuner og fylkeskommuner i et hovedprosjekt. Men vi har jo en forutinntatt oppfatning, ikke sant, Ulle, om at det kan neppe være lurt å ha operert med så at vi grader urealistiske målsettinger som du sannsynligvis ikke på noe som helst måte vil nå. Men dette med realistisk planlegging og det å planlegge med et utsiktspunkt at befolkningen kommer til å gå ned, det berører veldig sånne grunnleggende tenkemåter. Det er ganske utfordrende. Så vi er vant til at nå skal vi planlegge. Vi har bestandig planlagt for vekst. Etter krigen i Norge så har det vært vekst. Vi har jo visst at de siste 20-25 årene, som du sier, så går folketallet ned. Men vi har jo ikke tatt det innover oss. Det har vært vekst og vekstregime som er det som måler suksess og ikke suksess. Og hvorfor er det vekstmålene står så sterkt? Nei, si det. Det ligger jo nærmest i genene våre, som du sier. At med en gang vi hører at kurve går nedover og ned, så får vi slike assosiasjoner at dette er noe trist og noe negativt nå. Og så vet vi jo samtidig sant, i Norge og resten av verden, for å si på den måten, så er jo litt denne nye normalen. Det er jo stadig flere områder som får det, så vi driver og samler inn litt sånn, og de har gjort både i planleggingspraksis og i forskning rundt omkring. I USA, Kanada, i Europa, nettopp for å prøve å begynne å besvare det spørsmålet ditt da. Men vi har jo denne forestillingen, men den må vi jo utfordre litt, ikke sant? Er det slik at det er et trist å bo og virke i samfunnet som at folketallsnedgang de siste 10 årene? Vi har ikke noe forskning eller data som nødvendigvis viser det. Men vi ser jo, det er jo lett å se, ikke sant, at for politikere er det sannsynligvis særlig vanskelig å skrive ut partiprogram og gå i valgkamp. Der budskapet ditt er at vi har gitt opp. Her vil folketallet gå nedover. Men allikevel så skal du stemme på oss. For vi er det partiet som er flinkest til å takle samfunnsutviklingsarbeid i slike samfunn. Da. Ja, vi har jo gjennomført denne intervjuundersøkelsen vår med politikere. Og alle politikerne sier omtrent det samme. Vi er veldig enige med dere i utgangspunktet. Vi forstår realitetene. Men det er svært vanskelig for et politisk parti å ha det som utgangspunkt. For det er jo en politiker her som sier en politisk program har en litt lengre horisont med vyer, ambisjoner og drømmer. Planlegging kan ikke i like stor grad basere seg på drømmer. Altså planlegging er noe som er mye mer håndfast. Og kanskje er suksessoppskriften når dette greier å møtes, altså brytningspunktet mellom realistiske planer, vyer, ambisjoner og drømmer. Og det hadde jo vært helt optimalt at politikkutviklingen kunne gå hånd i hånd med samfunnsplanleggingen, altså kommuneplanleggingen. Og det er jo
Det er vel lov å si det er trivelig for oss så langt at vi har nesten fått slik unison oppbacking på observasjonen vår og nærmest påstanden vår om at det et gap der ute. Så har ikke vi kommet noe særlig lenger når det gjelder liksom, hvordan skal vi faktisk takle dette her, for det jo selvsagt at aktiviteten planlegging og aktiviteten politikk må jo også være gode på nettopp planlegging og politikk i områder som skal ha nedgang i folketallet. Nettopp at det så mange samfunn som får den virkeligheten fremover. Så dette blir jo spennende å arbeide videre med. Ja, for vi vil jo gjerne ha med oss aktuelle kommuner og kommunepolitikere til å utvikle måter å gjøre dette på, som kan være kreative og nyskapende med hensyn til hva slags utfordringer de faktisk må takle. Da. Og vi merker litt nå at det ganske mange som nå liksom melder seg på og sier at det nysgjerrig, hva dette her for noe, og i neste omgang kan vi få lov til å være med. For du ser så, hvis du ærlig med deg selv, og det ønsker de aller fleste å være, så det noe her som de ikke har fått til så langt. Kan vi nå hjelpe deg nå litt, både forskere og planleggere og politikere, til å komme noe videre på dette her med mer realistisk planlegging og realistisk politikkutvikling? Det satser vi på.